Tromsø-døder han Erik Botheim, gratulerer med ditt første mål for Bodø-Glimt. Hvordan opplevde du det som skjedde ut på her? Nei, det er gøy for min egen del å få skåret. Så synes jeg vi er litt ujevne i prestasjonen. Men helt ok kamp. Gøy for min egen del å få skåret. Vi snakket om det tidligere her da, Erik, at hvis du fikk deg noen mål på Tromsø, så hadde du dine fem første mot nettopp det laget også. Er det noen onde tunger som vil ha det til at det var et selvmål det siste her, og ikke du får det? Hva tenker du om det? Jeg har ikke sett det om igjen, men jeg føler jeg er litt bort inn. Men jeg kriger i hvert fall inn, så det er viktig for meg at jeg får den på fantasy, fordi jeg gjorde en tabbe og tok med spillere som ikke skal spille på grunn av korona og utsatt seriekamp, så jeg håper jeg får det, for jeg trenger alle poengene. Ja, du frykter for seg. Tenker du på det når du er ute på det her? Nei, men etterkant så tenker jeg på det, og så er jeg litt irritert på Sol at han ikke skårte den jeg hedda han gjennom, for da har jeg fått poeng. Ja, da hadde du fått både assist og poeng fra han. Ja, jeg skal ta det med Sol, så han skylder meg poeng. Nok fancy for at Botheim, hva synes du selv av presentasjonen din og til laget? Nei, jeg har mer å gå på. Presentasjonen min er ujevn, noe bra, noe dårlig. Så det er egentlig det jeg må jobbe med, at jeg må ha konsentrasjon og fokus hele veien. Så det er helt grei prestasjon, men gøy å få skåret. Det var det samme med lag også egentlig, det er litt ujevnt og alt sånt, men så er det første seriekamp, så det blir ofte litt sånn, det sitter kanskje ikke helt som vanlig da, men helt ok. Gratulerer med mål og tre poeng. Tusen takk.